Ja, det er korsets kraft, det er blodet, det er det Jesus gjorde på Golgata som holder. Vi har nå fått inn da faktisk 181.531 bønnebarn som folk ber for i Norge og Skandinavia. Og det er herlig, for vi tror at løftet kan ikke svikte. Du og ditt hus skal bli frelst og må bli frelst. Det er Apostlenes gjerning i 16.31. Så himmelske far, vi kommer frem i Jesu Kristi navn, og vi bare takker deg, Herre, for det at du ser alle disse bønnebegjærene og alle disse navnene og personene som dette representerer. Og vi takker deg i kveld, Herre, for det at du skal komme med din nåde, og din Hellige Ånd er utøst, som skal overbevise disse om synd, om rettferdighet, om dom. At du, Jesus, døde og oppstod til deres rettferdighet der, Herre, for 2000 år siden. Så vi bare takker deg, Herre, for det at løftene dine, de sviktes ikke. For alle disse 181.531 bønnebarna i Jesu navn. Amen. Amen. Ja, vi lever i de siste tider, og som Emmanuel Minos sa om da den store høvdingen Levi Petrus, som hadde sagt til Emmanuel Minos at når de slutter å forkynne om Jesu gjenkomst, ja, da er det like ved. Og alle tegnene er her, den profetiske klokke går. Vi vet at Jesus, han kommer som en tyv om natten. Når de sier fred og ingen fare, ja, da kommer det en brå undergang over dem. Og Jesus kommer, og han ber oss om da å være rede. Og i 2. Timoteus brev så står det det at men dette skal du vite, at i de siste dager skal det komme vanskelige tider. For menneskene skal være egenkjærlige, pengekjære, skrytende, overmodige, spottende, ulydige mot foreldre, utakknemlige, uten aktelse for det hellige, uten naturlig kjærlighet, uforsonlige, baktalende, umåtelig, voldsomme, uten kjærlighet til det gode, svikefulle og oppfarende oppblåstre, slike som elsker sine lyster høyere enn Gud. De har skinn av Guds frykt, men fornekter dens kraft. Slike skal du vende deg fra. Til dem hører også de som sniker seg inn i husene og fanger kvinnfolk, som er nedtynget av synder og drives av mange slags lyster, som alltid vil lære, men aldri kan komme til sannhetserkjennelse. Som Jannes og Jambres sto Moses imot, slik står også disse sannhetene imot. De er fordervet i sitt sinn og holder ikke mål i troen. Men de skal ikke ha mer framgang, for deres dårskap skal bli åpenbart for alle, slik det også gikk med de jeg nevnte. Men du har etterfulgt meg i lære, i livsførsel, i forsett, i tro, i tålmodighet, i kjærlighet, i utholdenhet, i forfølgelser, i lidelser, slike som møtte meg i Antiokia, i Iconium, Lystra, i alle slags forfølgelser som jeg har gjennomgått. Og Herren har fridd meg ut av dem alle, og alle som vil leve gudfryktig i Kristus Jesus skal bli forfulgt. Men onde mennesker og slike som kverver synet på folk går fram til det verre. De fører vil og farer selv vil, men blir du i det du har lært og er blitt overbevist om, du vet jo hvem du har lært det av. Og helt fra barndommen kjenner du de hellige skrifter som kan gjøre deg vis til frelse ved troen på Jesus Kristus. Den hele skriften er innåndet av Gud og nyttig til lærdom, til overbevisning, til rettledning, til opptuktelse i rettferdighet, for at Guds menneske kan være fullkommen satt i stand til all god gjerning, står det i 2. Timoteus brev, det 3. kapittel. Så den begynner med vanskelige tider, og så snakker de da om skriften og skriften alene. Og
vi har det også i første brev til Timoteus, så står det, men ånden sier med klare ord, i den kommende tider skal mange falle fra troen og holde seg til forførende ånder og demoners lærdommer. Det skjer ved hykleri av falske lærere som er brennmerket i sin egen samvittighet. Disse forbyr å gifte seg og påbyr å avholde seg fra visse slags mat som Gud har skapt den til å bli tatt imot med takk av dem som tror og har lært sannheten å kjenne. Så vi ser her at det er en forfølelse. Og når Jesus snakker om enden tid, både i Matteus 24 kapittel, 4. kapittel, og Lukas 81. kapittel, og disiplene spør ham, «Ti, kommer du tilbake? Ti er denne verdens endes tid.» Og da sier Jesus klart og tydelig, «La ingen forføre dere.» Og selv de utvalgte skal bli ført vill om det var mulig. Hvordan kan vi være sikre på at vi ikke blir forført av menneskelig visdom og demoners lærdommer? Jo, ved at vi holder oss til skriften. Og derfor sier da, og så står det da i Tessalonikerbrevet, det andre kapittel, at la ingen bedra dere på noe vis, for først må frafallet komme, og syndens menneske åpenbares fortapelsens sønn. Han som står imot og opphøyer seg over alt som kalles Gud eller helligdom, så han setter seg ned i Guds tempel og ut i seg selv for å være Gud. Minnes dere ikke at jeg sa dere dette da jeg enda var hos dere? Og nå vet dere hva som holder igjen, slik at han først skal åpenbares når tiden for dette er inne. For lovløshetens hemmelighet er all virksom, bare at den som nå holder igjen må bli tatt bort. Da skal den lovløse åpenbares, han som Herren Jesus skal ødelegge med sin munns ånde og tilintetgjøre når han gjenkomst åpenbares er herlighet. Og det er noe som for Jesus er ganske alvorlig. Det er verre enn mange, mange andre synder. Det er ikke sånn at all synd er like syndig, for å si det sånn. For det synd, det separerer oss fra Gud. All synd gjør det. Men Jesus sier det i Matteus 18. kapittel. Han snakker her i vers 6, og han sier, «Men den som forfører en av disse små som tror på meg», sier Jesus. For ham var det bedre om en kvernstein ble hengt om halsen på ham, og han ble senket i havets dyp. Så det er det Jesus sier om da den som forfører andre mennesker bort ifra den enkle troen på Jesus Kristus, på korset, på blodet og på frelsesverket. Og så sier Jesus, ved verden, for forfølelser må komme, men ved det menneske som forfølelsen kommer ved. Så det er så alvorlig at vi er nødt til å ta dette her på alvor. I verden i dag så er det en stor vekkelse som pågår ifra himmelen. Det blir flere og flere mennesker frelst i Kina, Sør- og Mellom-Amerika, i Afrika. Enorme vekkelser. Det eneste stedet som det ikke er store vekkelser, det er jo da i den vestlige verden. Og da også sånn sett i den muslimske på overflaten. Men i den muslimske verden så skjer det store, store tegn under og mirakler, og mange, mange mennesker blir frelst der gjennom satellitt-TV. Og vi skal snakke om dette her med da reformasjonen, fordi at vi tror som skriftens folk, så tror vi på Bibelen alene, skriften alene. Vi behøver ingen åpenbaring ut over skriften. Og takk Gud for reformasjonen. Takk for Martin Luther, som da gjorde skriften tilgjengelig for legfolket. Før Martin Luther oversatte Bibelen og fikk den trykket, så var den
en lukket bok som bare var presteskapet kunne, kunne da lese og skulle lese. Men gjennom reformasjonen så fikk legfolket da tak i Guds ord. De fikk tak i sannheten. De behøvde ikke å høre på løgnene fra paven i Rom og den katolske kirke som forførte folk med avlatsbrev, med snakk om skjærsilden, Maria, Jomfru Maria-dyrkelse og helgendyrkelse og en masse, masse andre ting. Så vi er så takknemlige til Martin Luther for at han da gjorde opprør og satte sine teser opp på kirkedøren i Wittenberg. Og vi skal snakke noe om det her i kveld. Spennende hva som skjer, for det, det skjer en vekkelse fra himmelen, samtidig så foregår det også en forførelse da ifra helvete, fra avgrunnen, ved at mennesker tilber demoner, de dyrker engler, de får budskap av Jomfru Maria, og så videre, og så videre, og så videre. Mens Bibelen taler klart og tydelig om at Gud alene skal du tilbe, og det er en som formidler et budskap fra himmelen, det er da Guds hellige ånd. Da er vi her og snakker om reformasjon, og med meg har jeg han som ynder å kalle seg bushmisjonær. Norvald Yhre, hjertelig velkommen til Studio Direkte. Du er jo doktor teolog og har vært med på denne Bibelen og Guds Bibelen, Guds ord, som er den beste oversettelsen, vil jeg si. Jeg bruker bare den, og 1931-oversettelsen. Dette med oversettelser av Bibelen, det er jo en viktig, viktig sak. Og når vi ser da på den nye oversettelsen fra Bibelselskapet, så ser vi hvordan det guddommelige på en måte blir vannet ut. Dette er jo ganske alvorlig. Man snakker ikke om da jomfru, men en ung kvinne blir med barn. Man snakker ikke om at Jesus er hyrde, men han er gjeteren. Og en hyrde, det er jo en som eier og kjenner fårene, men en gjeter kan jo være en gjetergud som er leid inn til å passe på fårene. Så dette er jo ganske, jeg tror ikke folk er klar over at denne, kan du si, utvanningen av det guddommelige med Guds ord, er en forførelse, for å si det sånn. Hva har du å si til det? Nei, altså, jeg ble jo engasjert da vi tok opp dette med Jomfru Jesaja 7,14. Og nå insisterer de på at de vil være mer bibeltro, da vet du, ved å si at det er en ung kvinne, en ung jente. Ja, det er en ung jente, men denne unge jente er jomfru. Og slik oversetter de i Septuaginta, flere hundre år før Kristus, til gresk, Parthenos. Og når vi ser på Matteus 1 da, Jan, ikke sant? Der står det at dette ble oppfylt, altså det Herren hadde talt ved profeten. Det var det som skulle bli oppfylt, nemlig at en ung, at en jomfru blir med barn. Og det er altså en direkte oppfylling, og de vågde ikke å forandre det i Bibelselskapet. Der bruker de fremdeles jomfru, merkelig nok, eller møy da på nynorsk. De burde jo da fulgt sin egen oversetting og sagt at en ung kvinne skulle bli med barn, men det våger de altså ikke å gjøre. Og det er jo en stor svakhet. La oss snakke om dette som jeg innledet med, dette med da forfølelse. Jesus snakker klart og tydelig om det, at det skal være sånn i de siste dager, at det skal være mye forfølelse. Og det er klart, dette med skriften alene, det er jo det som, hva skal jeg si, Luther førte inn. Og Martin Luther og reformasjonen, den, hva betydde den egentlig? Ja, nå skulle jeg ha 2 timer med deg da, vet du, ja. Eller 3 timer, men du kjenner jo historien like godt som jeg kjenner den, for så vidt. Men hele situasjonen for 500 år siden i Europa, hvis vi tar kirkelivet da, så var det jo det at
katolisismen ville, altså den katolske kirke, paven og biskoper, hele det byråkratiet, de ville herske over folket. De skulle styre folket. Det var politiske spenninger, det var opprør, det var bondeopprør, det var mange forskjellige grupper. Og så er det en munk da, som heter Martin Luther, født i 1483, og dagen etterpå ble han døpt, som skikken var da. Det var en helgen som heter Martin, som de tenkte på, og dermed så kom han til å hette Martin. Og så kommer han inn i dette som har med, kan du si, hele det katolske systemet å gjøre. Og frykten, og alt det som hørte med til å være en tjener i dette systemet. Og Martin Luther, han ble jo både professor i Gamle Testamentet, han ble padre, altså pastor, og så var det jo alt det som skjedde underveis. Men det var opprør, det var brytninger, og så var det rett at folk var undertrykt, de skulle ha masse penger i det katolske systemet, og det var veldig viktig å gjøre det sånn at folk på en måte kom med pengene sine, og så skulle gjøre det og det og det og det, og så brukte en da kirkens autoritet og myndighet på en måte som ja, ikke samsvares med Bibelen. Det var jo en sak. Ja. Men så fikk da Martin Luther dette åpenbaringen, for å si det sånn, ved at han ville gjøre Bibelen tilgjengelig for folket. Ja. Og det var mye som skjedde. Han var i kloster, og der skulle han elske Gud, og han sa etter mer elsker Gud, etter mer hater Gud, sa han. Og det skulle han ikke si, naturligvis. Og det var jo også mye som skjedde i hans personlige liv. Det at han skjønte, han hadde jo studert Augustin, han hadde studert mange av kirkefedrene, fram til den tid de sier at han kjente ikke alle sånn og sånn, men han var jo et geni, et menneskelig geni, sier Carl Fredrik Wisløf, som har skrevet en av de beste bøkene på norsk som jeg vet om, en sammenfatning om Martin Luthers teologi. Og den vil jeg jo gjerne nevne. Inge Lønning og andre også har skrevet seks bind, som en også kan merke seg. Men det som, kan du si, skjedde da, det var jo det at Gud kallet denne munken, han kallet denne mannen, og så måtte han igjennom forskjellige erfaringer, trengsel, nød, erkjenning av seg selv, forstå hva loven er, forstå hva evangeliet er, og forstå hva rettferdiggjørelsen er. Men alt var jo det at han var jo, han studerte jo hebraisk, han studerte gresk, han studerte latin, og så var det mange ting da som brøt på i hans liv, og så fikk han altså se, for å ta noe av det siste han skrev, jeg kjente meg som født på ny, sa han. Det var da at han så det at han som en synder fortapt, med det gamle mennesket, med arvesynd og alt det der. Og du vet, noen sier du blir kvitt arvesynda, men Bibelen og reformasjonen sier det at arvesynd er tilgitt, og så bærer du på den inntil du dør, og da blir alt nytt. Samtidig rettferdig og synda. Det er den linja vi har fra reformasjonen. Og det er klart, Luther, han kan du si at han vil jo reformere kirka. Og så sier det at han ble kastet ut av denne ny kirke. Det stemmer ikke. Han ville aldri denne ny kirke, sa han. Jeg har den kirka som alltid har vært. De står i den kirka. Og så var det alt dette yttre da. Hva var det som var typisk, og hva var det som var ubibelsk? La meg bare nevne en del saker. For eksempel, Martin Luther, han var padre, han var pastor. Han hadde denne spesielle karakter in the labelis, altså han var innsatt som pastor eller padre i katolske kirke, og da hadde han en nådegave som ikke de andre hadde. Og den nådegaven, hva var det? Jo, det var å lufte fram nattværen når lampa, den røde lampa lyste, og så skulle de offre Jesus i hver nattvær, offre Jesus igjen uten blod, og det er katolsk lære helt fram til i dag. Og så sa Luther det, nei, dette kan jeg ikke holde på med, dette er blasfemi. Jeg kan ikke stå her og offre Jesus uten blod. Det har jo skjedd en gang for alle. Det skal ikke gjentakes. Det kan jeg ikke være med på. Og det var jo et av de punkter som kom til å bli veldig, veldig touchy i hele det katolske systemet. At han sa, nei, jeg kan ikke drive med denne blasfemien. Men det er katolsk lære den dag i dag. Sammen med mange punkter. Jan, jeg kunne jo nevne det, du var jo inne på noe av dette her, at paven ufeilbarlig, når han taler i katedra,
Dette her med skjærsilden, at en skal be for de som er døde. Dette som har med offre Jesus uten blod, og det er altså faktisk lære i dag. Og så er det med Maria at hun var uten synd. Og det at hun ble tatt legemlig opp til himmelen, jeg har vært i Tyrkia og sett den plassen de mener hun ble løftet opp ifra, det er jo ikke bibelsk. Og det at hun ikke hadde andre barn, det er ikke bibelsk, hun hadde andre barn. Og det at hun er guddommelig, det er ikke sagt noe i Bibelen om det. Og det at vi skal tilbe Maria, det er ingenting i Bibelen om det. Altså en masse, masse område av hele den struktur som kirka hadde, og som undertrykte folket, og gjorde at denne åndelige friheten, som nemlig hører med til evangeliet og lyset i evangeliet, det var der Gud kalte også Luther sammen med andre, mange forskjellige andre, slik at Europa ble forandret. Og da kom dette altså frelst av nåde alene. Ja. Kristus alene, skrift alene, tru alene, nåden alene. Det var jo det som samlet, kan du si, hele det gjennombruddet. Det hadde jo vært før også, det var bibelsk, det var jo utifra Bibelen. Martin Luther som bibelforsker, han så jo dette i Bibelen. Nå er det klart at det kom mange ulike vekkelser senere, Jan, som du vet, og kan du si det vi kan kalle pinsekarismatiske helliggjørelsesvekkelser. Ja. Men Martin Luther, han holdt jo fast på det som var den klassiske lære, at Gud gir sin nåde ved nådemidler, altså ved ordet, og så løfte sammen med vatten, og løfte sammen med brød og vin. Altså tre nådemidler, eller to sakramenter og tre nådemidler. Ikke ordet, det er ordet som er selve nådemidlet. Det er det som er selve, ikke sant? Evangeliet. Ja. Men så er det klart at den katolske kirke hadde jo 7 sakramenter, og ikke sant? Konfirmasjon og vielse, og den siste olje, og dette med den ordinasjon som de fikk. Men dette skapte jo veldig store brytninger. Men jeg gjentar, Luther ville reformere. Han ba om å få møte lederne. Han ba om dette med det store møtet i Worms i 21, ikke sant? Og hvis jeg har tatt feil, ja, så vis meg det da, utifra skriften, sa Martin Luther. Vis meg at jeg tar feil. Og så kom jo Calvin, og så kom Zwingli, og det var jo mer, kan du si, den reformerte verden, og dette med det symbolske. Han kjempet jo forskjellige kamper, men Luther var jo et menneske. At han skjønte jo ikke det, at, som vi skjønner i dag, at alle forskjellige grupper måtte ha samme frihet. Du kan si at det var jo staten, eller det var jo kongen, eller keiseren eller fyrsten, ikke sant? Det var jo de som hjalp Luther, det var ikke kirka. Kirka sa de kan bare ta hodet av han. Han var jo persona non gratia. Etter møte i Worm så kunne hvem som helst slå han i hel. Og det var jo, ikke sant, politiske ledere som berget han, slik at han kunne fortsette både med bibeloversetting og slik at han kunne skrive sine reformatoriske skrifter utifra slik, og det han skjønte, skrift alene, og Kristus alene, nåden alene, tru alene, og at kirka står under skrifta. Der er ingen kirke, der er ikke noe kirkekonsil som står over Bibelen. Paven står ikke over Bibelen. Paven sa at han har nøkkelen til tolkning i sitt bryst, og at skrifta er under den kirkelige tradisjonen, helt frem til i dag. Konsilet, andre Vatikanskonsil i 1962-66, de sier jo fremdeles det samme som var sagt tidligere, stadfestet alt dette som ikke stemmer med Bibelen, altså tillegg. Og så sier de at den kirkelige tradisjon har samme myndighet eller samme autoritet som Bibelen, ikke sant? Og så var det jo den andre siden med det som var kalt svermere, å komme av bisvermer, at de kunne fortelle det og det og det og det som ikke stod i Bibelen. Og på den andre siden, så han prøvde jo, ikke sant, ikke bare prøvde, men han sto jo der, kan du si, i denne middelveien. Og samtidig så sto han overfor ulike, kan du si, spenninger, både overfor den katolske, men også overfor forskjellige som Luther, du har jo ikke ryddet opp, og du har jo ikke gått ut virkelig og sagt hvordan det står til med friheten vår. Og det er klart at det vokser jo fra mange ulike bevegelser som senere også ble etablert som forskjellige kirker i Europa og senere videre utover.
Men når vi ser da, da kom også da reformasjonen til Norge og Skandinavia. Hva gjorde da den reformasjonen med for eksempel Norge? Ja, altså vi fikk jo skoler, vi fikk forskjellige fag, og så fikk vi altså konfirmasjon som skulle være stadfesting av dopspakta, ikke sant? Du kan si at folkekirken eller statskirken i dag så skjønner ikke folk dette her at det var det der symbiosen mellom de politiske lederne og de kirkelige lederne. Men det var altså det at hele folket går ut i verden og gjør alle folk til mine læresveiner. Du viste til dette ordet, Jan, dette her at du og hele ditt hus skal bli frelst. Det var altså sånn at når Luther vokste fram og når han sto i tjeneste, alle han talet til var jo døpt som barn. Han hadde ikke noen av disse hedningene som vi møter i Afrika som ikke var døpt i det hele tatt, og som ikke hadde noen relasjoner. Tyrkene var jo få, og så videre. Men hva skjer i dag? Hvis vi nå ser på Norge, jeg har sammenfattet et lite hefte på engelsk, What is salvation? Det er fundamentet av Christian faith. Men jeg skal ikke ta fram det. Men la meg bare nevne noen ting. Jeg har jo notert litt grann også. Men når vi ser, la oss ta den norske kirke da, eller folkekirka, som jeg selv er med i. Altså, du blir født inn i det for så vidt som du er medlem i det, og jeg har aldri tenkt å gå ut. Det betyr ikke noe for meg, for så vidt. Det har aldri vært Jesu Kristi sanne kirke, en folkekirke. Men der har vært sterke tradisjoner på at en ville følge det som sto i Bibelen. Og hvis en skal holde seg til luthersk lære, Arve Brunvoll, vedkjenningsskriftene, skal en holde seg til det, ja, så er det jo sånn at det er skrifter som er øverste autoritet. Og da spør vi. Når vi nå hører på flertalsbiskopene i den norske kirke, som kan bruke Jesus og Bibelen og kjærlighetsbudet for det som er skammelig utukt, og så har vi de liberale teologene og professorene som sier, nei, Jesus er jo ikke født av noen jomfru, det er jo bare en myte. Og så har vi det at, nei, Jesus er ikke stått opp legemlig, sier de på universitetet, det har de sagt lenge. Og på menneskefakultetet begynner vi nå å få den ene etter den andre som sier, det er ikke så farlig med skaperordninger og mann og kvinne og dette her med velsigning i kirke og alt det der. Og så har du på den andre siden, så kommer Yong Cho i Korea og sier det at han har fått et syn av Jesus. Og så sier han det at, ja, nei, det er ikke forskjell på mann og kvinne som leder i menigheten, sier Yong Cho. Da svarer Yong Cho, jeg tror mer på Bibelen enn jeg tror på det punktet. Hvis du taler som Guds ord, så hører jeg på det, men taler du andre ting, så tror jeg ikke på det. Og så kommer jo masse profeter, masse, ikke sant, som skal fortelle oss, vi skal ha penger her i Norge, og så kommer de, og så skal de ha store aksjoner. Og så spør vi, hva er det i dag som er saken hvis vi tenker på reformasjon? Hva finner vi det vi kan kalle grunnlaget for en åndelig bibelsk reformasjon i dag? Og da vil jeg svare, de bibeltroende i kirka, på bedehusene, i organisasjoner, i menigheter, de bibeltroende innen frikirkebevegelsene, i pinsebevegelsen, i metodismen og i alle de forskjellige frikirkesamfunn. Mm. Men det er ikke mange dagene siden at ledelsen for metodistkirka sier det at de vil stille seg spissen for skammelig utukt i kirkelig regi. Og det er baptistkirke som sier det samme. Og da spør vi, hva er den mann og hva er den kvinne? Ja, 7000, Jan, la oss si det sånn, har ikke bøkt kne for Baal. Der sitter folk og hører på det i kveld, utover hele Norden, som ber til Jesus. De har bønn hjemme, de tror på Bibelen, og så tror de det at du blir født på ny, ved ordet, ved Guds nådemidler, og så tror de det at du må bli omvendt. Du kan ha de ytre tegn, du kan være døpt og konfirmert, og du kan gå i en kirke, og du kan være med, ha medlemskap, men spørsmålet er om Guds hellige lov og Guds forunderlige evangelium har fått overbevist oss om synd og om nåde, om tilgivelse. Og så hovedartikkelen da, unnskyld, nå tar jeg mye på en gang, men hovedartikkelen spør rundt omkring i den norske kirken nå da. Nå heiser de homoflag, og nå har de det og det. Men det som kirka står og feller ved, sa altså denne forunderlige Martin Luther, det er det som Bibelens hovedtema taler om, rettferdiggjort, uforskyldt av Guds nåde ved troen på Jesus Kristus, rettferdiggjort,
uforskyldt, altså uten gjerninger. Det katolske kirke sier i dag, du blir frelst ved det Kristus har gjort, pluss gode gjerninger som blir virket i ditt hjerte. Det er altså ikke bibelsk. Mm. Og derfor så er det så viktig, Jan, og derfor er jeg så glad du spør, kan ikke vi snakke om det som var sentrum i reformasjonen? Jeg takker deg hjertelig for det, fordi at jeg tror her er noe som vi med stor frimodighet må få fram. For, ikke sant, vi skulle ha en luthersk kirke. Hva blir det av de signaler ifra de som hører den gode hyrdes røst? Ja. Og da tenker jeg på dette, for det foregår jo en forførelse i dag. Vi har jo fått en ny pave, pave Frans. Han er jo en jesuitprest. Ja, ja. Hvorfor hadde jesuitprestene ikke tilgang til det norske riket? Ja, det kan du spørre om. Det var jo det lureriet som ble knyttet til hele jesuiterbevegelsen, at de kunne gjøre sånn og sånn og sånn. Og så var det jo det at hele den spesielle, ikke sant, sterke, forskjellige ordener, det var jo sammen med jødene da, og det også var jo en diskusjon. Jeg leser akkurat en bok nå om 1814. Og det er klart at her var jo alt det som de som en luthersk reformatorisk stat, de skulle verne grensene. Sjøla var jo mye rart i den flokken som dannet grunnloven også, men der var også en haugiansk bevegelse, der var også vekkelsesbevegelser, og så var det det at der var en frykt, altså der var en tillit. Ja. Der var en tillit til Bibelen, selv om de ikke hadde en personlig tro på Jesus. Og da var jesuitorden i den katolske kirke, det var jo da den katolske kirkes soldater. De hadde lov til å lyve, de hadde lov til å stjele, de hadde lov til å drepe, de hadde lov til å bruke ethvert maktmiddel på da vegne av kirken. Mm. Og pave Frans, han er jo nettopp en jesuitprest som har gitt jesuitløftet. Vi skal snakke mer om disse tingene, Norvald Yre, fordi det er en forfølelse i dag som går ut også hvor man bruker et skriftsted, og det er Johannes da det 17. kapittel og Jesu ypperste prestelige bønn, hvor han sier: «Jeg ber ikke bare for disse, men også for dem som ved deres ord kommer til tro på meg. At de alle må være ett, liksom du, far, i meg og jeg i deg. At de også må være ett i oss, for at verden skal tro at du har utsendt meg.» Og da, dette ordet bruker jo da katolikkene på da å forføre da den evangeliske og protestantiske kirken, for at de skal komme tilbake til da moderkirken, som egentlig Bibelen kaller den store skjøge, altså skjøgekirken. Ja, velkommen tilbake til programmet i studio direkte her med doktorteolog da Norvald Yre. Og Norvald, vi snakker da om kirkens enhet, at det er bare én kirke, men så er det også en falsk kirke. Ja. Og Jesus ber om at vi alle skal være ett, liksom du far i meg og jeg i deg. Ja. Og da skjønner ikke jeg og begriper det at hvis protestantene blir medlem med nå i den katolske kirke, så blir det en enhet. Det må jo være en falsk enhet. Men det er mye forførelse ute da og går i vår tid. Og det er jo også et endetidstid. Det foregår jo en veldig vekkelse i det katolske. Jeg blir hele tiden beilet av det katolske selv. Her har jeg en bok som er oversatt til norsk fra Kroatia, Med Jugorje, 1981-2012, hvor da Jomfru Maria da åpenbarer seg himmelens dronning. Så har jeg også da en annen av disse profetene, som heter Vasulla Ryden, Heaven is real, but so is hell.
Dette er jo en gresk kvinne som er født da i Egypt, og som plutselig får budskap da fra en engel som heter Daniel. Etter hvert så åpenbarer Jesus her for henne, Jomfru Maria, Faderen og så videre. Og hun er da gresk-ortodoks og får det budskapet at hun skal være et redskap for Gud da, til å bringe enhet, for Jesus gråter, for hans kirke er delt i tre, en ortodoks, protestant og katolsk. Og så dette er jo reelt. Så hvis man ikke kjenner skriftene, ja vel, så far man vil. Jesus sier jo dette her, at fordi dere ikke kjenner skriftene, så kjenner dere heller ikke Guds kraft. Og da, når da, pastor Ulf Ekman, som jeg har alltid hatt stor respekt på, og som er en fin kar, men jeg må si som min kollega Åge Åleskjær, jeg synes jo synd på Ulf Ekman og hans kone Birgitta, som nå har da konvertert til det katolske. Men det som forundrer meg også, det er jo da at den protestantiske presse, både avisen Dagen og da Korsets Seier. Korsets Seier kjører jo opp et stykke da med Ulf her i dag. Hvilken oppdagelse det var å se hvor mye Bibelen snakker om Maria. Dette er jo pinseorgan, og jeg er helt sikker på at hvis da din gode venn, da Thorolf Gilbrandt hadde sett dette, så ville han ikke trodd sine egne øyne. Og dette blir fremstilt helt ukritisk også. Og da er jo det å si om Maria, nå er jo ikke jeg noen teolog som du, det er jo derfor jeg har invitert deg som er doktorteolog, men Jesus poengterte jo aldri at vi skulle dyrke Maria eller be til henne for å nå fram til himmelen. Nei. Neida, og Maria tok jo vare på ordet av hjertet, og det er ikke noe ord som taler for at Maria, for eksempel, som den katolske kirke lærer, var uten synd. Det finnes ingen plass. Hun var en synder som alle andre, men hun var utvalgt til å bli Jesu Kristi mor. Hvordan skal dette skje, sa hun? Jeg kjenner jo ikke til mann. Jeg har jo ikke hatt samliv med noen mann. Hun var jo en naturlig kvinne, med de naturlige forutsetningene. Ingenting om at hun var Theotokos, som de sier, at hun var guddommelig på den måten, at hun skulle være, holdt på å si, vi ser jo en stor Maria og en liten Jesus. Og vi ser jo også det i Matteus evangeliet, at hun hadde født flere barn, men det står jo veldig klart at de hadde ikke samliv med hverandre før Jesus var født. Men da fikk Maria og Josef sammen, både gutter og jenter. Ikke sant? Jakob og, ikke sant? Var ikke Jakob Jesu halvbror? Jo. Og så Juda, var ikke det Jesu halvbror? Og det var flere av søstrene hans. Og hans søstre er her hos oss. Ja. Og da står det også da i Lukas, da det 8. kapittel og vers 19, så står det: hans mor og hans brødre kom til ham, men de kunne ikke nå fram til ham for folket. Noen sa da til ham: din mor og dine brødre står utenfor og vil gjerne få se deg. Men han svarte og sa til dem: min mor og mine brødre, det er de som hører Guds ord og gjør etter det. Ja. Så han ga ikke henne noe spesiell oppmerksomhet. Nei, nei. Men dette med Maria-dyrkelsen, at hun har fart opp til himmelen. Nå har jo jeg prekt mye katolske samlinger i Polen, blant annet i Jasnagora, hvor det hellige bildet av den sorte Madonna er. Men vi vet jo det at Maria bodde jo i Efesus sammen med Johannes. Og i Efesus så dyrket de jo Artemis og Diana, det himmelfallende bildet av Maria, eller av Artemis og himmelens dronning Diana. Så det må jo være der denne kulten da, altså Maria-dyrkelsen, stammer ifra. For det har vi jo sett igjen og igjen, at den katolske kirke, den tar da hedenske tradisjoner og gjør dem til, kan du si, hellige tradisjoner. Ja, og så ligger der jo også dette med tradisjon, det katolske tradisjonen, ikke sant? Hvordan skulle den katolske kirke få makt over folket?
Hvordan skulle de klare å... Og nå, vet du, nå begynner jo folk å snakke om moder jord. Det er jo en forlengelse av noen linjer som går på kvinneidealet, ikke sant? Vi har jo hatt disse revolusjonene blant kvinner. Og Maria, dette med mariadyrking, det passer jo som fot i hoset til denne nye moder jord og denne her feministiske teologien som sier det at ja, ikke sant, det er ikke nok forskjell på mann og kvinne, og kvinner på en måte, ja, ikke sant, den er født av en kvinne, det er sant. Men her ser vi mange linjer, og hele den dogmatikken som utviklet seg i tradisjon fant jo det da at, ikke sant, hvis du kunne ha undergjerninger i Marias navn, og hvis du kunne ta litt tung i Marias navn, og framheve henne, og du ser jo alle de statuene, der er det jo den store, fine Maria, og så en liten Jesus, for å si det sånn, og så det at du skal gå via Maria, og så for å komme til Jesus. Men dette her som katolisismen har, det er jo da at det går også på åpenbaringen, for disse åpenbaringene her, de er jo blitt godkjent av Johannes Paul 2. Og da Vasula Ryden, Heaven is real, but so is hell, hun opplever jo det at hånda henne skriver med disse budskapene, at hun ikke styrer pennen selv. Så dette forteller meg, som er inne i skriftene, at dette er jo okkultisme. Og da blir det jo en sammenblanding da av det vi kaller New Age. Vi ser jo vår egen prinsesse Martha Louise, som holder på og får budskap fra engler, sine engler, og som nå skal også ha seminar hvor hun skal få budskap fra de døde og snakker med de døde. Så dette at da kristenheten beveger seg bort fra skriften, det er jo slik at når vi leser statistikken, så er det bare 15% av de kristne som leser Bibelen daglig. Mm. Og da går jo bibelkunnskapen kunnskapen bort. Og det er jo en stor, da, kan du si, forførelse i da, det katolske. Og som jeg sier, den katolske kirke, den mister jo millioner på millioner av medlemmer, både i Afrika, på grunn av vekkelsen der, og i Sør- og Sentral-Amerika. Og det er derfor da den katolske kirke da beiler da, kan du si, den evangeliske og pinsekarismatiske vekkelse. Ganske enkelt for det at det er jo den vekkelsen som vokser mest på verdensbasis. Mm. Men du sa noe interessant, Norvald Yri, og det var jo dette her at afrikanerne kommer til deg og så sier at vi trenger skriften. Ja, det kommer der ledere som kommer fra Afrika, og så kommer de til Vesten, og så holder de tale, og så sier de det at hvis afrikanerne, hvis våre kirker, hvis alle våre kristne ikke kommer tilbake til Bibelen, fordi at mange da får sine profeter og profetinner, og så legger de Bibelen vekk, og så lukker de øynene, eller så drømmer de, og så får de syner, og så sier de, ja, men nå får vi kan vi lage våre egne bibler. Det var jo akkurat som Schleiermacher i filosofien. Den som er en kristen, det er den som lager sin egen bibel, ikke sant? Nok av det der. Og hele, kan du si, den moderne teologi og filosofi, det er jo noe av det samme, ikke sant? En skal lage sine egne hellige skrifter, mens reformasjon sa det at dette er inspirert, det er Guds ord, og du skal ikke legge til, og du skal ikke trekke fra. Og hovedinnholdet, det er hvordan en synder skal bli frelst. Få komme til Gud. Hva er det som gjør at en synder kan bli frelst? En som er verdig fortapelsen, som er verdig Guds dom og vrede. Jo, det er det at det der er en stedfortreder, en mellommann, en som er kalt Guds lam, og så tar han all verdens synd, og så går han inn under Guds vrede og dom ved alt det som lova krev, for Jan Hanvold, og for han som sitter her, Norvald, og for hele verden, ikke sant? Og så har han stått opp til vår rettferdiggjering. Det budskapet kan ikke en synder, et menneske, finne uten å få høre evangeliet, det som står i disse skriftene. Og Jesus sa, er veien sanning av livet? Ingen, sa han.
Altså den bibelske Kristus. Ingen kommer til Faderen uten ved meg. Og dette må vi forkynne, og dette må Visjon Norge få ut, og dette må vi få ut i alle menighetene igjen. Og så må vi spørre prester og biskop, alle som holder over truskap mot Bibelen, etter de studerte ved universitetet i Stavanger og på Menighetsfakultetet og på bibelskoler og misjonsskoler. Ja, en har lovet troskap mot Bibelen, mot dette ordet. Ikke sant? Ja, men da må vi holde oss til hovedbudskapet, at frelsen er ved trua på Jesus Kristus. Jeg vil si det med alle som hører på oss i kveld. Det er det samme det, om du kaller det en stor eller liten synder, og falt i synd, og de syndene, og det og det og det. Ja, men der er altså en som har ordnet alt for oss. Og reformasjonen ga jo oss demokrati, frihet og vekkelse. En av de store forførerne i kristenheten i dag, han døde i en motorsykkelulykke for 7 dager siden. Hans navn er Tony Palmer, og han harselerte med Luther. Martin Luther også sa Luther, han ble fornærmet på den katolske kirke. Er dere fortsatt også fornærmet, sier da Tony Palmer, som da var en anglikansk biskop, og som da ble ansatt i Vatikanet for å lage denne broen. Og da er jo i den siste tiden flere av disse ledende pinsekarismatikerne blitt sånn sett forført. Blant annet Joel Osteen, som sier at det største han har opplevd, det er å ha nadvær med paven. Vi har Kenneth Copeland, som med kone og sammen med da Carol og John Arnott, som da er leder for Toronto-vekkelsen, Catch the Fire, og Robinson, også så sammen da med da denne biskop da Tony Palmer, var da også invitert til Vatikanet. Så la oss ta et klipp på dette her. Det kan du gå inn på internett og finne ut selv. Men vi ønsker bare å fortelle om da denne forfølelsen som da er ute og går i dag. Skal vi kjøre et klipp her? Well, hi everyone. Hi dear friends. We are here with 2 very, very special friends, Joe and Sarah Call from Raleigh, North Carolina, and they want to know all about our recent trip to the Vatican and our time with Pope Francis, Carol. They do. And it's very exciting. Joe and Sarah, we had an amazing time just 3 days ago as we went with a group of people to have some time with Pope Francis. And I'll just tell you quickly who they were. There was Carol and I, of course, from Catch the Fire Ministries and Partners in Harvest. Right. And then Tony Palmer, who is a part of an Anglican community called the Ark. And then others invited were Kenneth Copeland from Kenneth Copeland Ministries. We had the awesome privilege, really, of having a meeting with Pope Francis. I know, it was amazing. And what did you think of him, Carol? Oh, I loved him. He was just so precious. You could just see the heart of Jesus in him and the Holy Spirit on him. He was just absolutely lovely. He was a man of God, a man of the heart. Yeah. He spoke from his heart, and he was just really amazing. Yeah. Tony, thank you, sir. Come on, the man asked us to pray for him. Oh, Father. Father, we answer his request. And since we know not how to pray for him as we ought, other than to agree with him in his quest and in his heart for the unity of the body of Christ. We come together in the unity of our faith. Hallelujah.
What's your view of the current Pope? You know, the Pope has obviously been reaching out and has been a force of moderation in comparison to his predecessors. What do you make of it? I think the Pope is fantastic. You know, I just think his tone, his humility, his, you know, I loved when he said the other day, you know, and it's our view too. We're not trying to, you know, make this a little bitty narrow thing. Anybody's welcome. We may not agree, you know, 100% on doctrine and theology, but you know what? The church, Catholic Church, our church, it's open for everybody. So I like his tone, not pushing people away, but I believe God's big and his mercy is very wide. I dessa kontakter med olika kristna så har vi på ett speciellt sätt kommit i kontakt med den katolska kyrkan. Det är ju inte så konstigt med tanke på att den kyrkan är världens största kyrka. Det finns ju faktiskt katoliker i princip överallt. Det är också en kyrka som går tillbaka till allra äldsta tid, till Jesus och till apostlarna, och som på ett alldeles speciellt sätt har präglat, och det håller ju alla människor med om, västerlandets historia och västerlandets tänkande. Och den här upptäcktsfärden. Ja, så här ser vi några exempel på hur folk blir förfört då, kan du säga, på paven. Och vi ser ju det då med Ulf Ekman. Nå har ju Livets Ord sagt att de går en annan väg. Jag har valt en annan väg än Ulf och Birgitta. Men de har ju då sin Europakonferens i den uka. Och då har vi ju då Charles Whitehead, som är en av talarna, som är ansatt i Vatikanet. Utsändning från Rom i den karismatiska bevegelsen där. Och vi har ju då Marcus Piro, som nettopp har då konverterat då till det katolska. Och så är det Franklin Jensen som har varit och prekat där, och flera andra härliga bröder som har varit och prekat där. Men vi ser då detta katolska som kommer. Och nu hörte jag på detta budskap som paven sände över till Kenneth Copeland, som är tillgänglig på YouTube, som jag upplevde som ett helt nonsenssykt budskap. Men detta är, kan du säga, en sin förföljelse, för det att hvis vi inte håller oss till då skrifterna, så farer vi vill i denna reformation. Och det är klart att den sanna kyrka har alltid varit där, men den sanna kyrka är inte lik en institution. Och det var ju det som skapade denna väldigt väldigt spänningar runt Luther och reformatorerna, nämligen att det var inte en reformation i allt det yttre väsen med ljus och kan du säga allt det där som har med vivan och allt det där att göra. Nej, det var läran. Det var läran. Och det var då också det kom fram att kyrka, det är inte en institution. Kyrka, det är Guds folk. Det är alla troende. Och Luther, han sa det att är en troende tror på Jesus Kristus i höjre till denna kyrka som alltid har varit där. Nå var det ju någon som sa, nå fuskar vi denna kyrka, men den har ju varit där vid troens folk alltid. Men läran, det att hålla fast på läran, det var det som skapade några väldiga brytningar. Och du hör, det är inte så farligt, vi trenger inte vara eniga i det och det och det, men där är en enhet. Vad slags enhet är det då i Johannes 17? Jo, det står slik som fadern är i mig, är i fadern. Det är alltså en åndlig enhet. Sån är de troende i enhet vid genfödelse och nytt liv, vid förlatning för syndene, vid att de får den helige ånd, vid att de får samfund med Herren vid Kristus. Då är denna kyrka den ene sanne kyrke. Men helt fra Kain og Abel, sier jo både Augustin og Luther, har det vært en sann kyrke og en falsk kyrke. Og disse to kyrkene ligger alltid i strid med hverandre. Og så er de innblandet her og der. Du kan ikke dømme det etter ytre forskjellige regler og bud, men etter læren. Og Luther er jo veldig sterk på det at etter evangeliet som blir forkynt sant, og der nådemidler blir forvaltet etter Guds ord. Og dette var jo selv inne på når jeg skriver om misjon, så ser jeg hva denne boka di til jordens ende. Ja, kristen misjon og Guds ord. Det ble jo en oppdagelse for meg også, og når jeg kom inn på dette her, hvordan det var evangeliet som skapte misjon. Og det var jo selvsagt ulike tradisjoner både i England, Amerika, Europa, pietismen. Hva var pietismen? Ja, det var ikke nok å være med i en kirke. Det var ikke nok å liksom ha
et navn. Ja, du er kristen for så vidt som du er europeer, du er nordmann. Det var jo fint det, altså folkekirken, alt det der. Det er vi glad for som ytre ordninger, slik at vi er ikke muhammedaner eller islamsk og sånn og sånn. Mm. Men som pietismen sa, og som vekkelsesbevegelsene sa, og slik som Hans Nielsen Hauge, som fikk dette veldige synet 5. april i 1796, da han begynte å synge Jesus, din søte forening og svake. Det var jo det at du må få møte Herren, Herren møter deg, og så får du lov å være hans tjener. Kirkeforståelsen henger veldig nøye sammen med frelsesforståelsen, at du frelst bare ved Jesus Kristus, trua på han, ikke ved gode gjerninger, ikke ved det som skjer inni deg. Men her er det jo blitt masse forvirring i helliggjørelsesbevegelsene, som gjør helliggjørelsen til en del av den rettferdighet som vi har i Kristus. Mm. Vi har to rettferdigheter. Ja. Den fullkomne Kristus for Gud, han har ordnet alt, og så er det livets rettferdighet, det kan vi kalle helliggjørelse. Ja, vi lever og vi vandrer i samsvar med Guds hellige ord. Men la oss snakke litt om dette som har med endens tid å gjøre. Men da skal vi få litt musikk først. Mm. Så går vi over på disse tingene. Mm. Hva forførelse i den siste tid, religionsblanding og så frafallet. Og vi ser jo mange ting som skal skje. Jeg bare satt i bilen og hørte på at nå blir trea ødelagde på grunn av denne varmen, for eksempel. Og vi ser fisken i havet, og vi ser disse her. Ja, det er flott å bade i varme, men så kommer disse her og et opp folk, altså. Vi er tilbake her og snakker om reformasjon. Det er jo ganske interessant også, Norvald Yri, at skriften er jo veldig klar og brutalt. Noen sier at du må ikke være så hard, du må ikke være så rett fram. Vi må være litt rundere i kantene, og det ser ut som for meg, kan du si at i stedet for at vi har at høvdingen er borte, apostlene i vår land som Hallesby og Haug og andre, så har vi fått da de som er kirkeledere i Norge i dag, stort sett, og leder for organisasjoner og andre. For meg så virker de som lobbyister, og de har utdannelsen i orden, og de er politisk korrekte, men de er ikke bibelsk riktige. Og derfor blir folk også forført. Det er jo mange som sier nå, når det gjelder for eksempel Ulf Ekman, ja, vi må jo tro når Gud har talt til han om det. Men dette er jo en forførelse. Jeg har all respekt for Ulf og Birgitta. Jeg har kjent de som fine, flotte folk, men de er jo forført. Og da vil de også forføre andre, for enten det er biskopper eller prester eller hvem som sier det, så må vi satse på skriften. Ja. Og vi må ha det sinnet som de hadde i Bærøa, at de gransket daglig i skriftene om det var således som det ble fortalt dem. Ja. De hørte ikke på en eller annen åpenbaring. Og det er jo det den katolske kirke er full av, med åpenbaring. Jeg mener, her har jeg åpenbaringer fra Jomfru Maria fra 1981 til 2012. Her har jeg da også åpenbaringer fra en engel som heter Daniel, fra Jesus, fra Maria og så videre. Og det er klart at hvis jeg ikke var grunnfestet i skriften, så ville jeg jo tro på disse åpenbaringene. Men Paulus, han sier det klart i Galaterbrevet, han sier det at jeg undrer meg over at dere så snart vender dere bort fra ham som kalte dere ved Kristi nåde til et annet evangelium. Ja. Skjønt det ikke finnes noe annet, det er bare noen som forvirrer dere og vil forvrenge Kristi evangelium. Og så står det, men selv om vi eller en engel fra himmelen skulle forkynne dere et annet evangelium enn det vi har forkynt dere, han være forbannet. Ja. Som vi før har sagt, så sier jeg nå igjen, om noen forkynner dere et annet evangelium som dere ikke har mottatt, han være forbannet. Ja, søker jeg nå å bli anerkjent av mennesker eller av Gud, eller søker jeg å gjøre mennesker til lag? Dersom jeg enda søkte å gjøre mennesker til laks, da var jeg ikke en kristig tjener. Ja, og vi, det er altså apostlene. Mm. Og du ser det første Johannes også.
Hvordan skal vi prøve åndene? Det er de som lyder oss, altså de følger det apostoliske ordet, og de som ikke følger det apostoliske ordet. Og Jesus sa, den som hører dere, dykk, han hører med. Og vi ser det også i Efeserbrevet, og det der i Galaterbrevet, Luther skrev jo en veldig stor bok om akkurat det der om friheten i Kristus utifra Galaterbrevet. Første Mosebok, det er ikke så mange som leser Luthers skrifter i Norge, katekisme og litt sånn, Første Mosebok kanskje. Men hvis du ser i Efeserbrevet, kapittel 2 og 19 og 20, menigheten er bygd på profetene, eller apostlene og profetenes grunnvoll. Og det er det gamle og det nye testamentet. Jesus Kristus er grunnstein. Og det må vi fortelle til studentene som går på MF. Jeg har selv gått der. Men da hadde mellom andre Carl Fredrik Wisløff, som trodde at hele Bibelen er Guds ord, og nå latterliggjøre professorer og ledere ved MF det synet at hele Bibelen er Guds ord. Men hvordan er for, kan du si, hvis vi tar forfølelsen nå i Norge, hva gjør de for eksempel med domkirken? Du nevnte det. Hva skjer med domkirken vår nå? Ja, ikke sant? Så har det vært sagt i forbindelse med Olavsdagene at her skal det være et møtested. Og det var jo sammenlignet tidligere med Tyrkia, med hvordan en møtes i Tyrkia, med forskjellige. Og også har jeg inntrykk av, sånn som jeg hørte det for ganske kort tid siden, at nå skulle de trekke inn mye i domkirka for å bryte ned den, kan du si, atmosfæren av hellighet, at den skal holde noe for hellig. Jeg hadde inntrykk av at, ikke sant, du skal bryte ned, det skal profaniseres. Det er ikke noe som er profant og noe som er hellig. Alt skal liksom være sammen og være i eneste røre. Det var i forbindelse med en konsert. En av lederne sa det. Ja, altså, alt skal inn. Men så er spørsmålet, må da Guds ord, og må da alvoret i forkynnelsen ut? Og er det andre ting som skal inn? Det er ikke bare domkirka, men det er overalt er det prester og forkynnere i vårt kjære Fedreland, og både i folkekirka og i ulike frikirker. Så da blir det en forførelse. Vi har jo da dette med et flerkulturelt samfunn i Norge, som blir da til et flerreligiøst samfunn. Vi hører biskoper, prester, pastorer, som for eksempel sier at ja, Allah og vår Gud, det er jo den samme Guden. Vi tilber jo den samme Guden. Så dette her er jo også da en forførelse som vi vil se endens tid, altså hvor alle religionene blandes da sammen. Altså Gud, hvis vi tenker på JHVH, eller Adonai, eller Hashem, som jødene sier, det er jo Faderen og Son og den Hellige Ånd. Og vi vet ikke hvem Gud er, den sanne Gud, uten å studere skriftene. Det er altså Faderen, Sønnen og Ånden, og det er skapen, og det er frelsen, og det er helliggjørelsen, helliggjøreren, altså han som er den tilkalla, altså parakletos, han som er oppmuntreren, altså den hellige ande, og det er altså den treenige Gud. Alle de andre der avguder, og jeg har lyst når jeg holder på å oversette Bibelen og skrive avgud i stedet for andre guder, det er avguder på avguder på avguder. Og om det har vokst fram i en ørken, en gud som senere blir brukt i en, kan du si, en muhammedansk religion, eller om det er de som dyrker kua i India, og så videre. Og så har du alle disse tempeler som vokser fram. Ja, det er jo mennesker som søker og leter, ikke sant? Mennesker søker og leter. Og alt det der er for oss, men Gud, han kom jo ned. Jesus Kristus kom. Han som er vår redning for å frelse den som er fortapt. Uansett hvor du har det, uansett hva det har vært igjennom, ikke sant? Så frelser han syndere. Han er synderes venn. Jeg har skrevet en bok om det, evangeliet. Han er synderes venn, men det står i Bibelen. Og han kaller, og han vil at folk skal bli frelst. Ikke sant? Hvis det er noen som har gått og studert teologi, og så mister de troen, hva skal de gjøre da? De må komme tilbake til han som de trodde på. Til Jesus Kristus. Han vil at alle skal bli frelst. Og det er veien, uansett
hvem en er og hva en har vært igjennom, og den situasjonen en er i. Ja, sykdom og alt det der. Men så er det jo det at vi har fått livet, og vi er kjøtt og blod, og vi er støv, og så får vi vår tid. Og derfor er det så viktig at mens det er tid før de vonde dagene kommer, at vi lytter til han som kaller og vil at vi skal få forlating for alle våre synder og fred med Gud. Og det står det ordet som løste meg spesielt i Romerbrevet 5. Ettersom vi da er rettferdiggjort ved tro på Jesus Kristus, så har vi fred med Gud, Jan Hanvold. Så har vi fred med Gud ved Kristus. Og så kan du kjenne freden opp og ned i ditt hjerte. Men fred med Gud, den er i Kristus. Og det er Kristus. Han er din fred. Han gjorde fred. Og så forkynner han fred for de i Norge og hele Skandinavia og i Norden. Og det er jo et privilegium. Vi skal få lov å tro at dette er sant. Fordi at det står skrevet. Det står skrevet selv. Herren Jesus Kristus sa det så sen å tro. Det som profetene har talt. Sant? Men det skal vi få hvile i. Ved den hellige andes gjerning som opplyser oss om det som Herren har gitt oss. Og da er det jo sånn også da at Gud stadfester sitt ord med de medfølgende tegn. Det er jo veldig viktig. Og for å si det sånn, så er det jo mange katolikere som er frelst og født på ny. Jeg har mange venner som er født på ny i den katolske kirke, men når protestanter da konverterer til den katolske kirke, det er da det blir en forfølelse. Fordi det finnes ikke frelse i kirken, eller da selvfølgelig i paven. Og så er det selvfølgelig en del skapkatolikker også i forskjellige kirkesamfunn her i Norge, som vi også kjenner til. Men dette er jo en historieløshet. Når man vet hva den katolske kirke har stått for av forfølgelse, korrupsjon og alle disse tingene. Hvis man studerer historie, så ser man da i Skandinavia, der har vi hatt demokrati, sosial rettferdighet og så videre. Med en gang vi beveger oss inn i den katolske verden, så kommer mafian, korrupsjon, sosial urettferdighet, selvfølgelig forfølgelse og så videre. Og det samme da selvfølgelig i den ortodokse verden. Og det er jo derfor de pinsevennene, for eksempel i Moldova, kaller seg ikke kristne. De kaller seg for troende. Altså det betyr at de tror på Bibelen, fordi det man gjør i den ortodokse kirke og i den katolske kirke, det er jo bare det at man går inn i kirken, og så går man og skrifter og kysser Maria, eller mottar en del av nadveren, og så videre. Og så går man ut igjen, og så synder man like ille. Skjønner du? Så det finnes ingen forløsning der, fordi man forkynner at det er frelse i kirken. Ja, ja. Og det er klart, evangeliet må jo forkynnes klart. Det var som meg. Jeg hadde lengsel efter Jesus. Ja. Jeg inviterte en gutt fra Indremisjon, som var vokst opp der på puben i Drammen. Jeg kjøpte en cola til han, og så tok jeg en øl selv, for jeg ville snakke om Gud. Ja. Men han sa til meg, ja, men Jan, du er jo kristen, du er jo døpt og konfirmert. Ja, men sier jeg, overhovedet ikke, jeg er ikke kristen. Jeg lyver, jeg horer, jeg drekker, og alt det. Jeg vet godt at jeg ikke er kristen. Og det er klart, hvis han hadde kjent da evangeliets kraft, så hadde han sagt, Jan, du må bare omvende deg til Kristus, ta imot han, be frelsesbønn, og bli renset av Jesu Kristi blod, så blir du et Guds barn. Ja, og så at Herren har gjort alt, Jesus har gjort alt, ferdig for det. Han har ordnet alt, Jan, kunne han si til deg. Men du må ta det imot. Jan Hanvold, så ta imot det. Men tror du ikke det at mange de sakner en autoritet og en myndighet, og derfor så springer de til den katolske kirke og til den tryggheten, fordi de har mistet Bibelen som øverste autoritet. De har fått så mye teologi inn som sier det at dette er bare en gammel bok med myter og historier og så videre og så videre. Og så tyr den altså til en kirkelig autoritet i stedet for å holde seg til Herren etter skriftene. Men det er akkurat det du sier,
at en må få lov til å få høre det. Det er gjort ferdig for deg, og du skal få lov å ta imot det. Amen. Så derfor er ikke Martas engler som frelser deg. Det er ikke krystaller. Det er ikke, hva skal jeg si, horoskoper. Det er ikke 6 millioner guder i India, hindugudene som frelser deg. Det er ikke Allah som frelser deg. Det er ikke Buddha som frelser deg. Det er én som frelser deg. Det er Jesus Kristus og hans rettferdighet. Så hvis du ser på nå og har en lengsel i hjertet ditt, og du kjenner det at du er forvirret, du kjenner det at nei, det er vel samme hva vi tror på. Enhver er salig i sin tro. Det står ikke i Bibelen. Nei. At enhver er salig i sin tro. Men hvis du skal fred med Gud, hvis du skal kjenne denne gleden og freden og oppleve den guddommelige kjærligheten i ditt liv, ja vel, så må du tro på det skriften sier, og da vil skriften manifestere seg inn i ditt hjerte, for det at Gud stadfester sitt ord. Han stadfester ikke det jeg sier, eller hva paven måtte si, eller hva den profeten sier, eller den åpenbaringen kommer. Nei, det er Guds ord og skriften alene. Og det er det som vi synes er leit, selvfølgelig, når en del protestanter vender seg bort fra skriften og skriften alene, og de må ha da åpenbaringer. Så be denne frelsesbønn her med meg nå. Be denne bønnen etter meg. Jesus Kristus, jeg inviterer deg nå inn i mitt liv. Og så sier du det. Jesus Kristus, jeg inviterer deg nå inn i mitt liv til å bli min Herre og frelser. Til å bli min Herre og frelser. Takk at din Hellige Ånd føder meg på ny i denne stund. Takk at din Hellige Ånd føder meg på ny i denne stund. Og Jesus, må ditt blod rense meg fra all min synd. Og så sier du det. Og Jesus, må ditt blod rense meg fra all min synd. Takk at jeg kan tro med mitt hjerte og bekjenne med munnen at du, Jesus, er Herre. Takk at jeg kan tro med hjertet og bekjenne med munnen at du, Jesus, er Herre. Takk at jeg nå har blitt et Guds barn gjennom troen på deg. Takk at jeg nå har blitt et Guds barn gjennom troen på deg. Hør her, hvis du ba den bønnen, ja vel, så er det greit. Amen. Da har du gått gjennom. Halleluja, for det at frelsesverket er gjort ferdig, det er fullbrakt, som Jesus ropte ut på korset. Jeg vil gjerne sitere en setning fra en dikter, salmedikter, som var gjennom mye, som heter Brorson. Ja. Og det lyder slik. Gud for alle riker dømmer selv og sier, denne han er fri. Han er todd, altså rensa, i Jesu blod. Satan, synd og død må rømme. Hvem vil meg fordømme? Og det er salmeskatten, og han har gitt oss mange, mange rike salmer, også inspirert av evangeliet fra Bibelen, også ved reformasjonen. Amen. Så derfor konklusjonen på det vi har snakket om i dag, Norvald, det er det at alt må prøves da på skriften og skriften alene. Og det er den hele bok, den hele skrift er jo innblåst av Gud, nyttet til lærdom og opptuktelse i rettferdighet. Ja, og ikke bare den øverste dommer, men den eneste dommer. Ja. Skriften er den eneste, fordi at de vil komme med alle kirkeråd og kirkemøter og personer, de skal dømme sammen med skriften. Nei, det er den eneste og øverste autoritet i åndelige spørsmål. Ja. Amen. Og da er det så greit at himmel og jord skal få gå. Ja. Med mitt ord står til evig tid. Og da trenger vi ikke å reise til Rom. Nei. Vi har ingenting å lære i Rom. Vi må til Jerusalem. Det er der våre røtter er. Så det var der det begynte. Det begynte ikke i Rom. Det begynte i Jerusalem. Og Jan Hanvold, så er det ingen annen mellommann. Nei. Og alle troende, det er bare et prestedømme, alle har anledning
til å komme, ja, ikke bare det, det er ved Kristus, kommer direkte til Faderen, og de trenger ingen mellommann, men så er alle pastorer, evangelister og misjonærer, hvem de er, de er tjenere ut fra det samme prestedømme, det ene prestedømme, mens det katolske kirke enda opererer med to, disse som bærer fram nattvenn som et offer til Gud på vegne av oss alle, det er blasfemi, det er jo å spotte Gud, sa Luther, og det er jeg helt enig i. Vi skal altså få ta imot av bare nåde, og det er for Jesu Kristi skyld. Og alle de som hører oss, ikke sant? Det er ferdig for alle, uansett skal en få lov å ta imot og bli tilgitt og frelst. Amen. Ja, tusen, tusen takk, Norvald Yri. Og god tur til Afrika. Du skal til Tanzania igjen. Forstår jeg? Ja. Ja. Så må Herren være med deg dit. Og la deg ikke forføre, hverken av paven i Rom, eller paven i Uppsala, eller andre paver. Følg skriftenes Jesus, så er du trygg. Ja. Halleluja.